Hjertelig velkommen til en ny utgave av Henriksen og Selle, nummer 92 i rekken. Og veldig gledelig at du er med oss og hører på oss i dag også. Tusen hjertelig takk for alle delinger, likes, kommentarer, innspill og så videre. Vi svarer på alle så fort vi kan og fortløpende. Vi setter stor pris på deg som lytter og du som er med på å sørge for at enda flere lytter til oss. Hjertelig velkommen, Erik. Takk skal du ha. Det har jo skjedd en del den siste uka, og vi må nok en tur innom i og med at juni er en spesiell måned. Så tenker vi at vi må snakke litt om foreldreretten. Vi må en tur innom USA, det kommer man ikke bort ifra. Vi har noen pensjonister som da tidligere har jobbet i NTB og Dagbladet, som sitter i Portugal og elter ut av seg litt vrede. Spørsmålet er jo da om de i hele tatt gjorde sin journalistiske plikt i sin tid i disse statsfinansierte etatene. Vi skal innom Ernas besøk i Lofoten. Vi skal også en tur og fortelle litt om hva som kommer til å skje i Arendalsuka nå i august når du kommer tilbake fra ferie. Anbefaler jeg virkelig til å ta turen ned, spesielt de to dagene vi har et fantastisk program. Så må vi snakke litt om formuesskatten, skatt, avgifter generelt, og ikke minst klimaavgifter, som vil ramme oss ekstremt hardt. Og den siste som vi alle vet om, det er jo det at alle husene våre må bygges om. Så, Erik, la oss starte med rosa kompetanse og foreldreretten, fordi nå går vi jo inn i en måned der vi ser at alle skal elske alle. Og det er jeg for så vidt enig i. Men jeg trenger ikke å få trykket ned en ideologi over meg og mine barn. Og i den forbindelse så har man noe som heter foreldreretten. Kan ikke du utdype litt grann hva det betyr for oss i Norge? For jeg tror ikke mange er klar over at man har den retten engang. Jo da, nå går vi inn i juni måned, og det har jo da blitt Pride-måneden. Det er jo ironisk at i utgangspunktet så var det vel et ønske om normalisering av det å være homofil, og det er jo ikke løsningen på det å gjøre seg spesiell med å få en hel måned, som i tillegg da har dratt på seg hele den radikale kjønnsideologiske bevegelsen. Og jeg synes det er veldig gledelig at til og med på NRK så ser vi nå en økende debatt hvor det er endelig oppsi homofile som kommer ut av skapet, i den forstand at de ikke er begeistret for pride, seksualiseringen av pride, seksualiseringen av barn, og i denne radikale kjønnsideologi-epoken som vi har vært inne i, så har jo det kommet en meget bekymringsfull utvikling, hvor bekymringsfullt mange unge ønsker såkalt kjønnskorrigerende kirurgi, så til og med fagmiljøene har slått alarm om at her er det noe som er feil. Barn, og særlig ungdomstiden, er jo en tid hvor man finner seg selv, man skal navigere i et landskap som er full av mange flere impulser i dag enn det var tidligere, og da er det rett og slett ikke rom for at en radikal kjønnsideologisk bevegelse som FRI skal få slik dominant innflytelse på hverken barn eller unge. Og vi tenker det at nå er det viktig å slå ring rundt foreldreretten, for det er barna våre er ikke statens barn. Barna våre er familiene og foreldrenes barn. Det er ikke skoleplikt i Norge, det er undervisningsplikt. Alle barn skal undervises. Vi skal ikke ha analfabeter som vokser opp i Norge. Og derfor så har vi heldigvis alternativer for foreldre og elever, sånn at de kan velge en hverdag som er best for seg, og vi ønsker å tydeliggjøre både privatskolene
og vi er sterkt imot denne radikaliserte Arbeiderparti-Senterparti-regjeringen, som har endret de økonomiske forutsetningene for privatskolene, som gjør at i stedet for å bare legge de ned, så har de økonomisk strupet de, sånn at de på en måte skal dø ut over tid av mangel på oksygen og penger. Jeg har fått bekymringsmeldinger fra rektorer som jobber knallhardt hver dag for elevene sine og foreldrene sine på gode kristne privatskoler som virkelig gir barna en kvalitetsundervisning, hvor man er opptatt av å ta tak i mobbing, hvor alle barn skal få oppleve frihet og trygghet til å gå i skolehverdagen. Det er jo i skrikende kontrast til det vi nå opplever i den offentlige skolen, av vold både mot lærere og medelever. Så det er helt åpenbar tid for å styrke privatskolene, og jeg er utrolig glad for at det meldes inn fra privatskolene at det er virkelig mangfoldsskoler. Det er multikulturelle skoler. Der sender muslimer og jøder og kristne og hinduer, og uansett hvilken bakgrunn man har, kommer fra i dette landet, så søker foreldre inn til privatskoler, for de ser at dette er gode skoler. Og dette burde være en utfordring for den offentlige skolen, i stedet for å skulle gå til krig mot skoler som fungerer, som denne radikaliserte rød-grønne regjeringen har gjort. Så burde det være en inspirasjon for den offentlige skolen til å ta grep for der hvor man åpenbart har gått feil. Og så er det også hjemmeundervisning. Vi vil ha et Norge hvor ikke barnevernet griper inn fordi man sender bekymringsmeldinger fordi barna blir hjemmeundervist. Det er altså et statlig overgrep, og barnevernet har ingenting med hjemmeundervisning å gjøre, fordi kommunene og fagetaten, utdanningsundervisningsetaten, håndterer oppfølging og kvalitetssikring av hjemmeundervisning i Norge. Og når det gjelder barnehager, så er det rett og slett ikke barnehageplikt i Norge. Du kan gladelig ha barnet ditt utenfor barnehagen hvis du og barna ønsker det. Og det betyr at når du har en såpass radikalisert kultur, hvor man kjører inn pride i barnehagen lenge før de når puberteten, hvor barn skal få lov til å være barn og slippe å ta stilling til voksnes problemer, da kan du rett og slett ta barna ditt ut av barnehagen. Og vi har et veldig godt eksempel på det fra i fjor, fra en barnehage på Vestlandet, hvor barnehagebestyreren hadde drukket litt for mye Pride Møllerstran og presenterte et juniprogram i barnehagen som en far reagerte på. Og han ringte og sa at det er helt i orden, da tar jeg barnet mitt ut av barnehagen. Og barnehagebestyreren tenkte at det skal vi se på, så hun sa at da kaller vi inn til foreldremøte. Hun regnet vel kanskje med at han ville stå litt alene der. Det foreldremøtet endte opp med at alle foreldrene sa at vi tar barna våre ut av barnehagen i juni. Og da måtte jo barnehagebestyreren kaste Pride-kalenderen sin og lage en ordinær juni måned for barna, hvor barn fikk lov til å være barn. Og vi ønsker at alle som ønsker å gå i et Pride-tog skal få lov til å gjøre det i trygghet og frihet. Men vi ønsker altså ikke den radikaliserte kjønnsideologien. Vi ønsker ikke rosa kompetanse eller rosa inkompetanse, som jeg tror vi må begynne å kalle det. Hvor det ligger en radikal organisasjon bak som er helt, det handler ikke om trygghet og frihet lenger, det handler om helt nye etiske grunnverdier som er i strid med den etiske plattform som vår sivilisasjon faktisk er bygget på. Og i stedet for at det skulle gi mer toleranse, så har det gitt intoleranse. Folk i Norge har gjennom de siste årene vært livende redde for å si noe imot dette påtrengende pride-greiene. Det er på alle arbeidsplasser. Og det er veldig rart at
at det, det liksom sier at de har rett til å dytte en ideologi på arbeidsplasser hvor det er mennesker som som tror på ekteskapet mellom en mann og en kvinne, som er opptatt av kjernefamilien, som er opptatt av helt andre verdier, som ikke lager egen måned for det. Og hvis du er i et fagmiljø, så har ikke Pride noe i det fagmiljøet å gjøre. Da kan man få lov til å være homofil eller være den man vil. Og så kan man ha arrangementer som hele Sommer-Norge er jo full av kristne konferanser. Det er jo ingen som dytter alle de konferansene og alle de hva skal jeg si, meningene eller verdiene inn i en arbeidsplass i dag. Og sånn burde det være. Jeg tror pendelen er i ferd med å snu. Og det var veldig interessant å se, altså Ålesund kommune sier nå nei til pride-flagging i skolene. Og det ender altså opp med en gransking av Ålesund kommune. Det er totalitært, for det er radikalt at man heiser dette flagget. På NRK-debatten så hadde Trettebergstuen egentlig ikke noen andre argumenter enn at man var kunnskapsløs og fordomsfull hvis ikke man var enig med henne. Og den frimodige, og jeg synes veldig ordentlige læreren som fremførte sitt budskap om at Pride ikke har noe i skolen å gjøre, at han som lærer ikke skal være et talerør for en radikal kjønnsideologisk organisasjon. Han har fått massiv støtte fra lærerne i Drammen. Og vi husker i fjor så var det altså et opprop blant foreldre i Oslo-skolene, hvor de hadde nærmest, det gikk som varmt hvetebrød å søke fritak ifra dette. Og vi husker skolebyråden sin meget totalitære angrep på foreldrene som ønsket å være ansvarlig på hva barna deres eksponeres for. Og jeg tror faktisk at vi har en ideologisk kamp mellom statlig overstyring og foreldrenes rett og ansvar til å oppdra og undervise barn. Så jeg oppfordrer alle som faktisk ikke ønsker Pride trykket inn i alle mulige bedrifter, og vi ser i Copenhagen Pride at næringslivet trukket seg ut som sponsorer, og det tror jeg fordi at man opplever at dette handler ikke lenger om toleranse og frihet, dette er en totalitær bevegelse som ønsker å stilne alle motforestillinger mot den etiske plattform som de representerer. Og jeg er veldig glad for at det er også flere og flere homofile som kommer ut og sier at Pride har gått for langt, det har blitt for seksualitet, og det har ikke noe med barn der å gjøre. Nettopp. Så da har du en mulighet til å velge alternativer nå i juni måned. Vi må, som sagt, en tur utenriks også. La oss begynne med den store nyheten. Og dette er mottagelsen til en dømt forbryter når han da møter opp på et UFC-stevne. Så har jeg lyst til å vise VG, for VG har nå de siste dagene virkelig slått på stortromma, og vi er alle som ikke er enige med et par av journalistene der. Vi er da ytre høyre. Vi er skumle. Vi bør utestenges fra samfunnet. Og et ord som går igjen er høyre-radikale. Og de kommer da, den knusende dommen mot Donald Trump kan koste ham valget i november, mener USA-ekspert. La oss nå bare stoppe der, fordi det som er interessant er at man starter med at han kommer inn i et helt normalt arrangement, hylles av 10.000-er, og så sitter man da i Norge og kaller både Trump og hans støttespillere høyre-radikale. Man
stempler dem nesten som spedalske. Og det får meg litt å forundre, fordi vi alle har tilgang til internett i Norge nesten. Og jeg vet journalister sitter ekstremt mye på nett. Og sier de noe annet, så er det bare tull, fordi at plutselig så har de hørt enhver podcast, de har lest enhver artikkel som er trykket av enhver politiker i hele landet, og så videre. Så det er bare tull at de ikke har fått med seg hva som har skjedd i rettssaken, hvordan de 34 tiltalepunktene ble til, den tidligere ordren, eller den signerte dokumentet mellom partene, der man hadde opp og avgjort dette her, der hovedvitnet innrømmer at man stjal, lyver og ikke er ærlig, der det som skulle være offeret har skrevet under på et papir som er sendt inn til en annen domstol i sin tid for mange, mange år siden, der hun innrømmer at dette aldri har skjedd, og så videre. Alt dette er offentlig tilgjengelig informasjon. Du finner det på stort sett alle plattformer. Eneste jeg ikke finner noen ting om det er Facebook. Men Facebooken min har alltid bestått av de samme tre personene de siste tre årene. Jeg får sjelden se noe mer i feedene mine, og for så vidt et medium jeg ikke bruker i det hele tatt lenger. Så Erik, hva var din første tanke når dommen mot Trump endelig kom? Han ble funnet skyldig i alle 34 punktene. For det første må jeg si at VG driver jo med en ganske alvorlig forsøpling av debatten som er ekstremt antidemokratisk i sin kjerne. Trump vant et valg i 2016. I så tilfelle så er over 50% av USAs befolkning høyreekstreme eller høyreradikale. Det er et panisk forsøk på å delegitimere egentlig alle som er uenige i deres narrativ, og jeg tror ikke at disse klistrelappene egentlig sitter noe særlig lenger, fordi da prøver du på en måte å utdefinere alle som er uenige med deg, i stedet for faktisk gå inn og diskutere sakene. Og jeg synes at det som har vært mest interessant rundt denne rettssaken, det er jo reaksjonene på demokratisk side i USA, altså hvor ganske mange demokrater har forlatt det demokratiske partiet, folk som sitter i delstats senater og representanters hus. Professor Alan Dershowitz ved Harvard Law, som nå er pensjonert, som har sagt at han vil gjerne ha anledning til å stemme mot Trump, som har vært demokrat hele sitt liv, hva skal jeg si, på venstresiden da, i USA, har altså slaktet denne rettssaken. Så hvis vi skal ta på en måte VG på alvor, så er de mer venstre-radikale, altså de er venstre-ekstreme, lengre enn venstresiden i det demokratiske partiet som de selv assosierer seg med. Nettopp. Sånn at det er åpenbart en tverrpolitisk reaksjon mot behandlingen av Trump, og jeg må jo si at hvis ikke det, altså her har vi et land, la oss si at vi tar bort USA, vi bare kaller det land A, og så har du den ledende opposisjonskandidaten som allerede har slått en gang før, eller vært president en gang før. Man tar ut en tiltale mot vedkommende som er høyst kontroversiell. På begge sider er den politiske gangen. Og dømmer han. Og det er helt åpenbart at det er et forsøk på å unngå å få Trump som motkandidat til Biden. Det er jo en type bruk av rettssystemet som vi ville kritisert hvis det var et hvilket som helst annet land i en annen del av himmelretningene. Et land hvor man arresterer den fremste opposisjonskandidaten, tiltaler han, dømmer han. Det er noen måneder til valget. Spørsmålet er, arresterer de han? Hva gjør de da hvis han vinner valget?
For han kan fremdeles, er da... Og når VG skriver at det har blitt en kult, altså det republikanske partiet har blitt en kult, altså skjønner de ikke det grunnleggende systemet i USAs republikk. Han har akkurat vunnet en nominasjon blant republikanerne. Han leder i vippestatene som han tapte sist. Mm. Det betyr at han har mobilisert velgere som trodde på Biden og demokratene i forrige valg, som da har sett hva Biden har levert til USA i disse fire årene. Og disse menneskene er stort sett opptatt, særlig opptatt av sin egen hverdagsøkonomi, sin egen trygghet. Millioner av uregistrerte mennesker har rullet innover grensene i USA. Drar du til Los Angeles og San Francisco i dag, de store high-tech-selskapene i San Francisco anbefaler sine ansatte hjemmekontor, rett og slett for sentrum er ødelagt, sånn som New York var for mange år siden, før Rudy Giuliani ryddet opp. Så jeg vil si at norske kommentarer, altså norsk, det offentlige, NRK og VG og sånn, har jo i flere titals år drevet ren valgkamp for demokraterne i de såkalte reportasjene rundt valgene i USA. Men nå går det på en måte, nå har det gått så langt at det er ikke seriøst lenger. Og du finner da demokratiske kommentatorer i USA som er mer uenige med VG enn de er med Donald Trump. Ikke sant. Og jeg synes det er litt interessant, fordi i New York, som er en demokratisk stat, og den er 90% demokratisk, så begynner faktisk Trump å ta inn og ha økt 6 poeng, spesielt i kjernen i New York, selve byen. Og det viser seg da at etter hvert han kan faktisk vinne over store deler av en demokratisk styrt stat som har ligget på rundt 90% av stemmene går til demokraterne. Nå er det litt sånn forskjellig mellom Norge og USA, og i USA så er det rundt 30% som stemmer og bruker stemmeretten sin. Det er fortsatt hundrevis av millioner, hvis vi skal tro forrige valg. Så var det i så fall 160 millioner mennesker som stemte. Og det man håper på nå da, som en motreaksjon mot denne farsen av det vi ser, er at flere skal velge å stemme. Men i USA så må du melde deg inn som stemmeberettiget. Ja, det er en sak i seg selv. Men du må i så fall registrere deg at i delstaten din at jeg ønsker å stemme. Gjerne enten for demokraterne eller de liberalistene eller republikanerne. Og det vi ser nå er et massivt angrep mot alt og alle, som da ikke er på Bidens side, fordi alle vet at Biden skal i en debatt nå i juni med Trump. Jeg tror ikke den blir noe av. Jeg har sett noen videoer i det siste, han virker ikke helt pigg om dagen, for å si det sånn. Og jeg er veldig spent på hvordan valget blir. Jeg sitter med en følelse at dette er bare begynnelsen. Nå er det jo sånn at de fleste som stemmer Trump og ønsker det beste for landet sitt, gjør det fredelig. Det vil sikkert finnes en og annen som er helt borte og gjør idiotiske ting. Men alt jeg har sett så langt tyder på at man ønsker å gjøre noe med lovgivninga. Man ønsker å rett og slett ta andre kriminelle. La oss si Hillary Clinton, da, som også gjorde akkurat det samme som Trump. I tillegg til at hun slettet 30 000 dokumenter fra en server hjemme med klassifiserte dokumenter i forbindelse med jobben hennes som utenriksminister. Ikke sant? Altså, det finnes masse eksempler på dette. Obama altså, bomba en hel familie og tok livet av to barn fordi han trodde, og så videre. Det finnes en del sånne som man ønsker nå fra republikanernes side, og at man da virkelig skal ta igjen med samme mynt som det man gjør med Trump. Og jeg tror det er den veien vi går. Så håper jeg også at det blir et valg. Men alt tyder nå på at han kom styrka ut av denne dommen. Og det er 54 tiltalepunkter til som han skal gjennom. Han har totalt tiltalt for 94 punkter rundt omkring i USA.
Så dette var de første 34, og jeg regner med at de blir kjent skyldige i absolutt alle. Og det som bekymrer meg er hvis de sender den til Rikers, som er et kjent sted for drap, der de innsatte blir drept titt og ofte. Så det er kanskje den største bekymringen jeg har, men jeg har ingen tvil om at demokraterne vil putte han i fengsel når han da får dommen ut i juli. Jeg er helt sikker på at han får ikke betinget, han får ikke hjemmesoning. Jeg tror de ønsker å putte han i fengsel. Så vi ser hva dommeren gjør. Så dette vil påvirke oss også. Ja. Jeg tror at VGs problem og den norske arrogansens problem, det er at vi vurderer andre land og folk ut fra at vi tror at de tenker sånn som vi gjør. Nettopp. Appliserer vi det i en forståelsesparadigme som da ikke henger på greip. Og jeg tror at det vi ser nå, det er USA er bygget på drømmen om frihet og likhet på loven. Og det er klart at når Biden sier at nobody is above the law, altså ingen er under loven, så er det veldig rart at Hillary Clinton ikke ble etterforsket og tiltalt for brudd på sikkerhetsloven med, som du nevner, altså 33 000 klassifiserte e-mailer på en egen server som hun etterpå slettet, som om man ikke kan sette det opp igjen. Du har Biden som hadde klassifisert materiale i sin garasje da han var vicepresident. Det er ikke lov. En president kan gjøre det. Så ja. Trump hadde faktisk loven på sin side, mens Biden som vicepresident hadde det ikke. I tillegg så vet vi nok nå om Hunter Biden og hans stoffproblematikk, deres kontakt med kineserne, så det ligger klassifisert, altså hemmeligstemplet dokumenter i garasjen til Biden. Da er det veldig rart at ikke det har pågått noen etterforskninger her. Og det sies også at FBI var autorisert til å avfyre våpen når de ridet Mar-a-Lago, altså hjemmet til Donald Trump. Og det har, der var jo Secret Service, og det har vekket ganske oppsikt i USA, at man var villig til å bruke, altså man hadde hjemmel for å bruke den ytterste form for maktanvendelse for å ransake hjemmet til en tidligere president. Alle disse tingene opprører både demokrater og republikanere og nøytrale i USA. Det er jo lenge siden Tulsi Gabbard, som mange så på som en kommende stjerne i demokratene, forlot det demokratiske partiet. Og vi ser jo hvordan Robert Kennedy som junior, som begynte som demokratisk kandidat nå, hvordan han notorisk møtte den samme no-platformingen og måtte stille som uavhengig. Så hvis man er bekymret for totalitære trekk i USA, så tror jeg ikke det er Trump du skal se til, men du må se til det demokratiske establishmentet, for det er helt åpenbart at Biden selv har... Det er ikke han som styrer alle disse tingene samlet. Og vi ser tilbake på Obama sin presidentperiode, hvor han brukte skattevesenet målrettet til å gå etter konservative organisasjoner. Gjerne kirker. Og gjerne kirker. Så er du ganske nedsnødd i de norske snøhulene hvis ikke du begynner å bli bekymret for politiseringen av skattevesenet, de hemmelige tjenestene, politiressursene og nå rettsvesenet i USA. Så jeg tror at min bekymring for demokratiet i USA ligger jo ikke rundt hvorvidt Trump vinner eller ikke, men det ligger jo rundt den politisering av institusjonene som begynte under Obama og som åpenbart nå fortsetter under Biden. Og hvis VG og norske journalister har fått et sånt tunnelsyn i sin antipati
mot Donald Trump, at ikke de ser disse andre bekymringssignalene, så tror jeg Norge har et minst like stort problem som det USA har akkurat nå. Mm. Og i den forbindelse så skal jeg vise noe jeg tør ikke spille da, i og med at vi befinner oss på en del forskjellige plattformer. Men man kan gå og til X, at Tom and H.E. Så var det i England i går, så var det en marsj, og i den forbindelse så ble det også sluppet en dokumentar. Den vil jeg anbefale alle til å se. Og ta seg tid til å se hva som foregår i andre land. Tenke litt igjennom hvordan foregår det i vårt land, og er det noe av det vi kanskje ser fra andre land vi ønsker skal komme til Norge? Hvis du enig som meg, at det ønsker jeg ikke, så stemmer du konservativt, du melder deg inn, og du gjør det i dag. Erik, Erna har vært ute og reist. Hun har vært i Lofoten. Og ja, i den forbindelse... Før vi begynner på det, så vil jeg bare kommentere akkurat i relasjon til det klippet, fordi jeg har sittet og lest Europas langsomme død igjen av Douglas Murray, som er en veldig... Han var en skarpskodd intellektuell og en helt i Vesten, og helt til han begynte å kritisere, blant annet gi sin fulle støtte til Israel, Israels krigføring i Gaza, nødvendigheten av å fjerne Hamas. Han har jo skrevet en bok hvor han kritiserer den åpne migrasjonen i Europa, Andrea Merkel, og han dokumenterer jo ting, og det vi har sett i England er jo hvordan politiet, både i Tyskland og England og Frankrike, systematisk tåkelegger voldtekter, for eksempel, fra innvandrere mot etniske kvinner. Og i det øyeblikket, vi husker jo Hanne-Kristin Rode, som sa at 100% av overfallsvoldtektene også her var innvandrere. Og jeg synes at når man ikke er åpen rundt det, så er jeg veldig bekymret for at alle innvandrere kommer i samme kategori. Og vi må slutte å være redd for å snakke om hvem kriminalitetsbildet må være åpent, sånn at vi kan sette inn de rette tiltakene mot de rette miljøene. Og vi har jo disse grooming-skandalene i England, hvor et pakistansk miljø rett og slett trafficked en masse engelske jenter. Politiet visste om det. 1400 jenter under 18 og 16 år. Ja. Og nå, i dag er det en sannhet som ingen kan stille spørsmålstegn ved. Men når dette pågikk, så ble det tåklagt og hysjet ned. Og vi offrer altså sikkerheten og tryggheten og livet til mange, mange mennesker. Og jeg tror at vi må få en europeisk renessanse. Og da så det ut som vi mistet Erik et lite øyeblikk. Vi opplever en god og varm sommer. Det er ofte en påvirkning på internett hos oss også. Vi får vente at han kommer tilbake. Uansett så håper jeg alle tar seg tid til å finne disse to postene. Se dem. Tenk litt over hvordan man vil at det skal være i det samfunnet man skal leve i. Og jeg tror mange vil bli litt påvirket av føleriet som er rundt en masse av sakene vi ser i samfunnet i dag. Det er veldig lett å følelsesmessig la seg rive med. Det er grafiske bilder av tragedier. Det er sterke ord. Det er følelser. Vi ser at man gråter. Man ser at man er sint, og så videre. Alle disse tingene er med på å påvirke oss. Og i den forbindelse så håper vi da at vi kan
være fornuftens stemme i det vi ser. Yes, Erik, velkommen tilbake. Takk skal du ha. Beklager deg. Det går bra. Jeg gikk på egentlig litt gjennom og tenkte dette med føleri rundt det vi ser i dagens samfunn, ikke sant? Med sterke bilder, gråt, sinne. Altså det mye følelser, og det viktig å ikke bare la seg bli revet med av føleriet, men at man holder hodet kaldt og tenker godt igjennom forskjellige saker og setter seg inn i ting og tang i samfunnet. Det tar 20 minutter hver dag, så har du fantastisk mye informasjon om hva som foregår i ditt samfunn på de forskjellige mediene. Yes. Skal vi da ta en tur til Erna? Det gjør vi. Yes. Erna har vært en tur i Lofoten, og det er jo fantastisk at hun reiser rundt og endelig er synlig. Hun har jo valgt å sitte veldig stille i båten de siste månedene, fordi hun har egentlig ikke noen annen politikk, andre løsninger, eller ønske om noen andre løsninger enn det dagens regjering har. Så det var flott at hun da reiste nordover, og det er en fantastisk plass hun har vært i Lofoten. Det har jo både jeg og du vært flere ganger. Og heldigvis så sier hun det samme som vi har sagt. Bare å bore, få opp gassen, få opp oljen, avvikle dette elektrifiseringsprosjektet og sørge for billig energi til Norge. Så din kommentar, Erik, til besøket henne og hennes uttalelse? Nei, jeg er glad for å se Erna på reise i Norge. Hun besøkte blant annet kommuner i Lofoten uten noen statlige arbeidsplasser som bygger kun på det private næringslivet. Og da er det som du sier, Høyre og Erna Solberg har sittet veldig stille i båten når det gjelder både energipolitikken, strømprisene, kronekursen, det grønne skiftet, klimaavgifter, og nå selvfølgelig rundt anerkjennelsen av det såkalte Palestina som en såkalt stat. Og jeg skulle ønske at Erna Solberg nå vender tilbake til Høyres konservative grunnverdier. Alle vet at billig energi for husholdninger, næringsliv og industri er det viktigste fundamentet for et økonomisk vellykket samfunn. Da jeg kommenterte på Facebook-siden hennes at sett makspris på strøm, sånn at de kommunene du nå besøker faktisk kan overleve. Nettopp. Og da må man stanse den økte elektrifiseringen av sokken og melkeøya. Man må skrotlegge vindturbinprosjektene og kontroll på eksporten. Det kan ikke være grønne batteri som Adolf Hitler om, og som politikere har drømt om. Vi har nok vannkraft, vi har ren kraft. Og trenger vi overskudds- og beredskapskraft, så er det kjernekraft som er løsningen. Vi vil bevare miljø og natur. Vi vil bevare norsk økonomi, ikke minst. Og det grønne skiftet er økonomisk katastrofe for Norge og for Vesteuropa. Vi ser allerede at dette tankegodset har gitt resesjon i Tyskland. Og vi ser hvordan Frankrike har våknet og setter i gang nå kjernekraftverk, for de skjønner at denne ideologien har gått for langt. Vi må ta vare på skaperverket, vi må ha rene elver, rent hav, vi må rydde opp i plasten i disse store flakene som flyter rundt i havet, vi skal ha ren luft, men dette CO2-religiøse komplekset, det må skytes ned med vitenskap og sunn fornuft. Og jeg tror i likhet med, nå er det flere og flere røster, til og med KrF som innførte rosa kompetanse, de har nå sagt de skal fjerne rosa kompetanse. Vi har en FAP-ordfører som ville fjerne rosa kompetanse i sin kommune. Vi inviterer alle borgerlige partier som er sammen med oss i våre kommunestyrer, og stemme med oss, ikke mot oss, når vi fremmer disse forslagene konkret. Og på samme måte som Engel snur i disse verdisakene, så tror jeg også det er i ferd med å snu
i dette klimahysteriet. Og en måte å begynne, det er jo at NRK kan på en måte begynne å la debatten bli ærlig, til og med VG. Vi har klimarealistene, vi har vitenskapsmenn og kvinner som er uenige i narrativet til Espen Barth Eide og Nikolai Astrup og FNs klimapanel. La de komme til ordet. La de få lov til å fremme sine synspunkter, konklusjoner, og la folk få velge selv. Det er jo hele kjernen i demokratiet, det er kjernen i universitetstankegangen, det er prøving av teser og påstander, og det er folket som til slutt skal bestemme hvem som skal lede dem. Og når man systematisk har klimadebatter, og det er bare omtrent Cicero som får komme til tale, det er jo ingen i Norge som vet hvem lederen av klimarealistene heter, hvilke fagfolk som vil utfordre Cicero, for de kommer aldri til ordet. Og der tror jeg pendelen svinger, og jeg tror at vi må ta Norge tilbake fra disse dogmatikerne, som åpenbart har en annen agenda enn å styrke norsk økonomi og norsk demokrati. Nettopp. Og det blir spennende å se, fordi Ernas argumentasjon for fortsatt olje- og gassleting har ikke noe med min og din velferd, eller vår utvikling, reduksjon av inflasjon og så videre. Den har med at vi må hjelpe Europa. Og er det en ting jeg mener at Europa bør klare å fikse selv, så er sin egen energilevering. Men de har jo valgt å stenge alle kjernekraftverkene sine, kullkraftverkene, og si at fordi Norge, dere har vært så fantastiske, så overlater vi til dere å sette opp disse naturødeleggende vindturbinene på land og til havs. Og men da må dere... du inn at vi er jo enige med Erna, at vi skal leite. Ja da, altså, jeg er helt enig, jeg startet med det. Men hun er mer opptatt av at det handler om Europa enn at det handler om våre interesser. Da. Det var det jeg skulle frem til. Nettopp. For vi skal gjerne selge olje og gass til Europa. Vi er den reneste oljeproduksjonen i verden, den reneste oljen. Det kommer til å selge. Joe Biden sier at i overskuelig fremtid så har vi behov for olje og gass. Og Norge skal produsere og selge det fortsatt til det beste for sine innbyggere. Nettopp. Så, oi, det var kanskje litt høy, så tenkte jeg det at vi må en tur innom Dagbladets pensjonerte journalist, NTB også for den saks skyld, som da har funnet seg godt til rette nede i Portugal den siste tiden, og har da funnet det for godt å radbrekke de få nettstedene i Norge som tør i det hele tatt å kritisere makta. Og det synes jeg var en ganske interessant artikkel, og jeg vet at du reagerte veldig på den, Erik, og jeg tenker det her er, ja, det er absolutt. Altså han viser frem hva journalisme ikke skal være, rett og slett. Han viser at han er en aktivist. Det er helt riktig, og hvis denne Tonstad, som har vært journalist i Dagbladet, viser dette sinnelaget, har vært hans utgangspunkt som journalist i Dagbladet, så viser jo det hvorfor vi har et medieproblem. Altså Medie24 vil ikke trykke det han sendte inn på grunn av personkarakteristikker i innlegget, og journalisten trykker det da mer som et intervju og gir faktisk de navngitte anledning til å svare, men det er jo morsomt da, du sitter med lite selvinnsikt når du fra det radikale Dagbladet kritiserer dokument og innyheter for ensidighet. Ja. Og når du prøver å stigmatisere ensidighet, så abonnerer jeg på Klassekampen, og jeg har vurdert å si den opp fordi den antisemitismen og den ensidige, monotone nedrakkingen av Israels desperate forsøk på å få hjem gisler og beskytte sivilbefolkningen mot en terrororganisasjon som ønsker å ha utført og vil utføre folkemord. Den er så ensidig at når jeg sender inn et leserinnlegg, så
har de aldri plass til det, og siste gang jeg sendte inn et leserinnlegg til å nyansere litt bildet rundt Israel og Gaza, så fikk jeg ikke engang svar. Det er jo ikke noe tvil om at denne gamle Dagbladet-journalisten fortsetter sin aktivistiske linje, og tror at det å drive karakterdrap på sine gamle kolleger har effekt i Norge i dag, og da er jeg jo bare veldig glad for å slå fast at det, ikke det heller har noe særlig kraft lenger. Folk er lei av journalister som Tonstad, som begår karakterdrap på kolleger som skriver noe annet enn det den radikale Dagbladet har gjort i alle år. Er det noe som har vært bra for demokratiet vårt, så er det jo at vi har faktisk fått disse dissenter-nyhetsmediene. Og så vidt jeg vet, så minst en av de redaktørene med i redaktørforeningen og er redaktørstyrt medier minst like bra som det radikaliserte Dagbladet og det kommunistiske Klassekampen. Så dette er skivebom, men det viser klimaet igjen. VG prøver å stemple alle som er enige med Trump, det vil si halve USA og økende mengde mennesker i verden faktisk. Jeg har akkurat vært på en tur i Afrika, og det er helt forbløffende. Afrikanerne opplever det som skjer i USA nå som en situasjon som de prøver å komme ut fra, som har det vært for mye av i Afrika. Det er enormt mye støtte til Donald Trump i Afrika, ikke minst på grunn av det de ser og det de opplever som politisering av de andre institusjonene som skal bære demokratiet. Så Tonstad er litt for sent ute. Jeg tror ikke så mange lar seg påvirke eller imponere av dette stuntet. Og det viser bare betydningen for mediemangfold i et demokrati. Ja, og jeg har lyst til å fremme med en ting han sier. Han sier, de som dyttes ned i søla får aldri ta til motmæle. Kildebredd og mangfold er fremmedord. Jeg har fått den samme kritikken på denne podcasten, med at dere slipper jo ikke til motstanderne deres. Jo, vi gjør det. Hvem som helst i politisk i Norge er hjertelig velkommen til å bli med på sendingene våre. Det er en åpen invitasjon. Når jeg ringer og snakker med disse menneskene, og spesielt en del samfunnsdebattanter på høyt nivå, og vi når en god del mennesker som gjør at man begynner å bli interessert i å få motstemmer mot oss. Og jeg får beskjed at det kan jeg ikke. Jeg kan ikke delta med noe hos dere. Hvorfor det? Nei, det kan gå utover karrieren min. Hvorfor det? Jo, dere er konservative. Ok. Men hva er problemet med det? Det er en politisk stemme der man kanskje er politisk uenig, men det vil jo være fint å kunne diskutere. Nei, man kan ikke delta. Og det andre er at vi er alt mulig radikale mennesker, og man vil ikke være med å fremme det vi står for. Ganske enkelt. Man prøver så godt man kan å få folk i tale, få folk til å bli med, så at man kan ha en god dialog rundt de forskjellige politiske standpunktene, slik at alle som hører på oss kan ta et godt valg basert på informasjon fra begge synspunktene av en politisk sak. Så, sitter du og lytter på oss, kjenner noen som virkelig brenner, så ta kontakt med oss. Jeg har akkurat gitt ut Twitteren min tidligere i sendinga. Kontakt meg der. Vi svarer, vi inviterer, og vi blir enige om hvordan diskusjonen skal foregå. Så, hjertelig velkommen til alle sammen på podcasten Henriksen og Sella. Arendalsuka, Erik. Hva skjer? Arendalsuka blir veldig bra. Vi har jo begynt valgkampen. I går var vi på stand i Rælingen med fylkeslaget i Akershus under ledelse av fylkesleder Simon Friis Larsen. Vi er på stand rundt omkring i Nordland, og vi girer opp til Arendalsuka, som vi gleder oss veldig til. Der vil du finne oss på stand på torget,
Og vi skal også ha flere møter som nå du vil finne i hovedprogrammet i avisen til Arendalsuken. Torsdag 15. august blir storsatsingen. Da begynner vi på formiddagen med tema energipolitikk i Norge, hvor vi skal drøfte kjernekraft. Og vi har vært så heldige å få amanuensis fra NTNU, Jonas Nøland med oss der, og der er det åpent for spørsmål og svar. Vi skal ha en åpen runde på det, og på kvelden så vil vi sette antisemittisme i Norge og antisemittisme på dagsorden. Man skulle tro at etter 7. oktober, hvor det jødiske folk ble eksponert for det største traume siden 2. verdenskrig, massedrap på jøder fordi de er jøder, diabolske handlinger, om du snakker om brudd på folkeretten, så kan du begynne der, det var ren terror. Da skulle man tro at land i Europa som nå har vært eksponert for terror, også fra de samme kreftene, skulle ha sympati for Israels forsvarskamp for å beskytte sin sivilbefolkning. I stedet for har antisemittismen eksplodert også mot jøder i Norge fordi de er jøder. Og vi skal blant annet få besøk av en norsk jøde som skal forklare hvordan hun opplever at ytringsfriheten hennes er innsnevret på grunn av det trusselbildet som jøder i Norge i dag lever under. Vi har en ung norsk jødisk familie som flyttet til Israel i sommer på grunn av trusselet mot deres unge barn i en norsk skole. Det har ingenting med Midtøsten å gjøre. Norske jøder opplever en antisemittisme som ikke vi har sett siden krigen. Og det må vi slå ring rundt. Og dette vil vi sette på tema og kanskje analysere også hvorfor er det slik. Vi skal også se på antisemittisme i et globalt lys. Og vi har invitert en engasjert fra Israel på det. Og den personen vil bli annonsert på et senere tidspunkt. Men møt opp i Arendal, og har du lyst til å engasjere deg, meld deg inn i Konservativt. Gå inn på webshoppen vår, kjøp en T-skjorte. Og la oss fargelegge Arendal med masse mennesker med konservative T-skjorter denne politiske uken for det norske samfunnet. Og så har jeg helt til slutt her nå bare lyst til å vise fra nettsiden. Her kan du melde deg inn. Her er nettshoppen. Så er det sånn, det er noen bilder her. Hvis man er på mobilen og så videre, så kan du trykke på bildet. Så kommer opp politikken vår på dette området. Det har jeg fått vite at det er veldig mange som ikke vet, at du kan trykke på bildene, og så kommer det mer om politikken vår på de forskjellige områdene. Så ta gjerne og gjør det. Sett deg inn i det. Meld deg inn i dag. Har du ikke lyst til å gjøre det på nett? Send en mail til innmelding@konservativt.no. Så høres vi igjen neste uke, og i mellomtida så håper jeg det at du har tid til å like, kommentere, dele og abonnere på kanalen vår. Til neste uke, på gjensyn. På gjensyn.